Og mitt hjerte at mennesker skal finne ut sin verdi. Bare vit dette her. Vit dette her. Vit dette her. Du elsket av Gud. Det det eneste du trenger å vite. Hei og velkommen tilbake igjen til denne undervisningsserien som jeg har kalt for Gift og gjengift. Og det nettopp det jeg snakker om. Og dette tema som jeg sa til å begynne med i første del, at dette tema kan være vanskelig å snakke om. Og fordi det vekker en del følelser. Det vekker en del negative følelser, og man kan lett føle seg fordømt, man kan lett føle at man sitter ofte igjen med en følelse av, hvis man har vært skilt for eksempel, så sitter man igjen med en følelse av skam, skyld og så videre, og man sitter kanskje igjen med et knust hjerte. Man sitter igjen med mange... med tillit, men med at man ikke tar tillit til andre og så videre. Og så kommer man kanskje til en menighet, og så føler man seg fordømt, og fordi mange mennesker også, de kanskje ser litt ned på mennesker som ikke har fått det til helt når det kommer til dette med ekteskap. Og så ser på kristne som har skilt seg som annenrangs kristne. Jeg ser litt ned på dem, og kanskje fordømmer dem litt. Kanskje ikke sier ting direkte, men det er likevel som man føler, og så kanskje får man følelse, eller kanskje man får høre det også, at ja, du har skilt deg nå, og husk at du ikke kan gifte deg igjen heller hvis ikke det vedkommende dør da. Hvis vedkommende dør, så er det greit, men hvis ikke vedkommende dør, så er det eneste mulighet det for å gifte deg igjen, hvis vedkommende som du var gift med dør. Og så sitter man kanskje igjen og ønsker å håpe på at den personen dør, så at du kan gifte deg på nytt igjen. Og du vet at det er ikke Guds hjerte, og det er ikke slik jeg tror Gud ønsker at det skal være. For jeg tror at det handler om et forhold. Det handler om et forhold med Gud. Det handler ikke om lov, og om man skal prøve å følge lover egentlig, men det handler om forhold. Og det handler om at Gud ønsker å gjenopprette ting. Og Paulus selv var en person som sa dette her, at vi er ikke under loven, men under nåden. Og likevel så gir han en del råd når det kommer til ekteskap. Og noen mennesker kan ta det som Paulus sier og lage en lov igjen ut av det. Men husk at Paulus sa det, at han, vi er ikke under loven lenger. Vi er ikke under Moseloven lenger. Men vi er under nåden. Og faktisk i Moseloven så ga det åpning for eksempel for skilsmisse og gjengifte igjen. Og det kan virke som Paulus går enda lenger, eller han sitter enda mer strikt på det enn Jesus, til og med. Kan det nesten virke som. Men jeg kan komme inn på det etter hvert. Men ofte vi bare tar noen skriftsteder, sånne skriftsteder ut av sin sammenheng, og vi kan kanskje fordømme hverandre med dem. Så jeg håper, jeg ønsker virkelig å prøve å forklare disse tingene veldig godt. Og jeg har skrevet dette ned også, så les gjerne gjennom det jeg har skrevet også, så at du du kan se det for deg der også. Jeg tror denne undervisningen, ofte så føler jeg at jeg får forklart ting bedre når jeg underviser, når jeg bare underviser sånn som dette her, men jeg tror at denne undervisningen, den er litt annerledes, og jeg føler egentlig at jeg kanskje kan få forklart ting enda bedre når jeg får skrevet det ned. Når jeg har skrevet det ned, så er det kanskje enda klarere. Så jeg bare ønsker å oppmuntre deg til å laste ned den undervisningen også, og lese gjennom den også, så at du får det klart. For det kan være ting som jeg sier som du kanskje vil misforstå litt. Og jeg sier ikke at, for jeg sier for eksempel ikke at vi kan gå ut og synde som vi vil, jeg sier ikke at ekteskap ikke er viktig. Jeg har sagt dette her sist gang, at ekteskap er noe som er innstiftet av Gud, og som Gud ønsker at det skal vare livet ut. Men vi lever dessverre ikke i en perfekt verden. Det er det som er viktig å si, at vi lever ikke i en perfekt verden. Og vi lever i en Gud som tilgir, og som gir nåde, og som gir hjelp, og som er en kjærlig Gud som elsker oss, og som vil oss det beste. Og så det er viktig å se det. Det er viktig å se Bibelen i lyset av det. Og ikke se det utifra lov. Men vi må se det utifra Guds nåde. Så jeg sa også at det er dessverre mange kristne som er skilt seg, som ikke ønsker å gå i en menighet fordi de føler seg som annerledes kristne, og de blir sett ned på oss og videre. Og jeg håper at den trenden kan snu. Jeg ønsker at vi kan motta det en måte, så at ikke ting kan, som at ikke skilsmisse skjer. Jeg tror vi kan lære noe av hverandre. Vi kan lære noe av de som har vært igjennom en skilsmisse også. De kan faktisk lære oss noe. De kan lære oss til hvordan de har noe å lære oss, det nivået de tilføyer oss, som vi ikke har opplevd det. Og personlig så jeg har ikke opplevd det, men den kona som jeg har faktisk opplevd det. Har opplevd å ha hatt en mann før som forlot henne.
som var utro mot henne og som forlot henne og så videre, som var en tyv og så videre faktisk, og forlot henne og hennes to barn. Så, og det er grunnen til at jeg også begynner å ha tatt opp dette temaet. Det er nettopp dette her at i, før våren 2015 så var det liksom ikke dette tema som jeg tok opp så mye, som jeg ikke snakket så mye om. Men våren 2015 så var dette, ble dette et veldig viktig tema for meg. Og jeg måtte selv sette meg ned og tenke gjennom disse tingene veldig nøye. Det var veldig viktig for meg å tenke gjennom disse tingene veldig nøye. Og jeg måtte se på dette her, hva sier Bibelen egentlig, og hva er Guds hjerte? Jeg kjente til hva Jesus og Paulus sa, men jeg likevel så hadde jeg ikke satt meg skikkelig godt inn i det. Og jeg måtte sette meg ned og virkelig tenke gjennom det, og be gjennom det, og se gjennom dette her på nytt. Og som sagt, så grunnen til at dette temaet ble viktig for meg, er nettopp at jeg fant meg en kone. Og før jeg innledet et forhold til min kone, så vi har vært gift i 9 måneder nå, og før jeg innledet et forhold til min kone, så hun hadde to barn. Og hun hadde vært gift før. Jeg visste dette her, hun hadde to barn og hadde vært gift før. Så det visste jeg. Og jeg visste at hun var en kristen, hun hadde faktisk vært en pastor før, men ekteskapet hennes hadde gått i stykker. Og en av de tingene som jeg ønsket å finne ut om henne, det var både det om hun var ærlig om det, ærlig om at hun hadde hatt en mann, at hun hadde hatt en mann før, at hun hadde to barn, for akkurat når jeg traff henne, og begynte å bli litt kjent med henne, så visste jeg ikke at hun hadde to barn. Jeg skal forklare det etter hvert hvorfor. Men jeg visste ikke de tingene, og jeg ønsket å vite om hun er ærlig på akkurat det. Men jeg også ønsket å finne ut om hun var en person som rømte vekk ifra ekteskapet, eller om hun hadde vært bare en person som hadde kjempet for ekteskapet. Og hvordan hun så på ekteskapet og forholdte seg til ekteskapet. Og min kone er ikke norsk, hun er fra Myanmar, hun er fra et folkeslag som heter Shan-folket. Og mange i Shan-folket, de tar kanskje ikke ekteskapet så alvorlig som mange andre gjør egentlig, eller som kristne kanskje gjør spesielt. Det er ofte en veldig buddhistisk kultur og så videre. Og man tar ofte ikke alltid ekteskapet så høytidelig. Og det er mange som rømmer vekk, og spesielt når man opplever konflikter i ekteskapet og så videre, så finner man seg en ny kone og så videre, og man tar lett på ekteskapet. Så det er en ting som jeg ønsker til å finne ut om henne. Om hun var en som rømte vekk, eller en som kjempet. Om hun kanskje kom til å rømme vekk med første konflikt og så videre. Men jeg fant ut etter hvert at slik var det ikke med min kone. Hun hadde vært kristen hele livet, hun er delvis litt karen. Og karen er faktisk veldig nøye på dette med ekteskapet. Det er litt annerledes med karenfolket, som også er fra Myanmar. Og hun har vært kristen i livet, og moren hennes var kristen, og så videre. Og jeg visste at hun kjempet for ekteskapet sitt, og det var ikke bare hun selv som sa det, men jeg visste at, eller jeg kjente venninna hennes, og jeg kjente andre som kjente til situasjonen som hun da hadde vært oppi. Så jeg visste at hun snakket sant. Og det var ikke bare hun selv som sa det, men jeg fikk det bekreftet av andre mennesker også. Så jeg sjekket dette her, at hun hadde en moralsk, god moralsk karakter også. Og det var viktig for meg det. Og at hun så på dette her med ekteskapet som en livslang pakt, som ikke bør brytes. Og det er viktig at du ser på det. At man ikke tar eller lett på ekteskapet. Jeg ønsker ikke å gjøre det. Jeg ønsker ikke en sånn person heller. Men jeg visste så også at ekteskapet hennes hadde gått i stykker. Og jeg ønsket også å vite litt om hvorfor det hadde gått i stykker også. Og hun fortalte meg det også. Og andre også kunne bekrefte det. Så jeg ønsker bare å si det. Men den tidligere mannen hennes, jeg kan ta med litt av historien hennes. Den tidligere mannen hennes ble en dag tatt for å stjele en mobil. Og han ble tatt for det. Og han satt inne i fengsel i 6 måneder. Og da han kom ut, så hadde han mistet interessen for sin kone og sine to små barn. Min kone, hun fødte faktisk den yngste barnet mens han var i fengsel, alene. Hun var alene, og ingen som hjalp henne egentlig, her i Thailand. Og når han kom ut, så visste han ingen interesse for det minste.
Og han visste heller ikke noe interesse for sin 3 år gamle datter heller. Og hun kjempet egentlig for ekteskapet sitt i over 2 år. Hun dro tilbake igjen til Myanmar og dro tilbake til hjembyen hennes først, og så dro mannen hennes til Yangon, til hovedstaden, og hun dro etter for å prøve å rette på ekteskapet, for å få til ekteskapet. Og hun prøvde et år på å få til det. Men mens de bodde sammen og så videre, så var han utro med en annen, og han begynte å innlede et forhold til en annen kvinne. Og etter hvert så viser det at det var ikke til å gjenopprette, og han, egentlig så sendte han dem vekk. Han ønsket ikke å ha dem boende lenger i Yangon, så han sendte dem tilbake til hjemlandsbyen til min kone. Og en dag så spurte hun direkte, ønsker at vi skal dra, og hun sa at ja, dra. Han ønsket ikke å ha noe med dem i lenger å gjøre, og etter det så har hun ikke sett vedkommende ønsker ikke ha noen kontakt med sin tidligere familie, ønsker ikke kontakt med min kone. Vi har ikke hatt kontakt med han i det hele tatt, og hun har ikke hatt noen kontakt med ham. Og så i to år så kjempet hun for ekteskapet sitt, og i 2 år så levde hun uten en mann egentlig. Og hun kjempet for tilværelsen egentlig, stedet for å kunne overleve. Når hun dro tilbake til sin egen landsby, så hadde hun ikke penger til å kunne fø sine 2 barn. For den tidligere mannen, han ga ikke noe penger til dem i det hele tatt. Han bare forlot dem og ikke ga noe barnebidrag eller noe sånt. Og ting fungerer annerledes i Myanmar enn i Norge. Det er ikke helt sånn, samfunnet fungerer ikke helt som i Norge. Og de var fattige, og så videre. Så hun fikk ikke noe penger, fikk ikke noe bidrag i det hele tatt. Hun måtte skaffe mat og klær og så videre for barna sine alene. Hun var en aleneforsørger. Og etter hvert så klarte hun ikke helt å forsørge dem i Myanmar, og hun prøvde å finne en annen løsning så at hun kunne få sendt penger tilbake igjen til barna sine og til moren, en litt eldre mor. Hun har en litt eldre mor som bor i Myanmar i slutten av 60-årene, som er en god mor, og hun tok veldig godt hånd om barna hennes. Så hun er også kristen. Og hun fant ut etter hvert for å ikke sulte ihjel, for at barna skulle få en god utdannelse, for at barna skulle kunne gå på skole og så videre, så fant hun at eneste løsningen det var å dra et annet sted for å finne jobb, et litt bedre betalt jobb. Og hun tenkte først å dra til Singapore, men etter hvert så bestemte hun seg for å dra tilbake til Thailand. Og det var, hun har fortalt meg at det var noe av den vanskeligste avgjørelsen hun hadde tatt i hele sitt liv. Å dra fra sine 2 små barn. Hun hadde ikke planlagt å dra lenge, kanskje 1 eller 2 år, prøve å spare opp litt penger så at hun kanskje kunne starte et eller annet bedrift eller gjøre et eller annet i sitt hjemland. Eller en liten butikk eller et eller annet sånt noe. Så at hun prøvde å svare litt penger, for hun ønsket ikke å være lenger borte fra barna sine. Men hun var tvunget tilgjengelig til å gjøre det. Og moren, hun snakket også med moren sin, og moren tok hånd om barna, og hun dro med et tungt hjerte til Thailand. Og det var et veldig, veldig, veldig tøft valg, for det følte seg som et mislykket mor også, å forlate sine 2 små barn. Var et utrolig tøft valg. Det kan jeg fortelle. Hun har ikke sagt det direkte sånn, men jeg kan se det i øynene hennes når hun snakker om det. Og jeg vet det. Jeg vet at det var et veldig, veldig tøft valg. Og hun kom til Thailand, og Gud gjorde faktisk ting for henne. Og hun visste at Gud var med henne og hjalp henne for å beskytte henne. Hun hadde ikke papirer for eksempel å komme til Thailand, og Gud beskyttet henne på mange måter, og Gud begynte å jobbe med henne også, og begynte å vise sin kjærlighet. Hun begynte å forstå at Gud, han virkelig er god, og at han var med henne likevel, at han brydde seg om henne, og han brydde seg om barna hennes også. Og etter hvert så fikk hun en ganske ok jobb, som egentlig også den beskyttelse. Hun var en kvinne alene i begynnelsen av 30-årene. Er egentlig ikke så veldig trygt, hverken her i Thailand eller Myanmar, å være alene som en kvinne. Og det kan lett bli voldtatt og så videre. Og derfor så gifter folk seg veldig fort igjen også når de blir skilt og så videre. Men min kone gjorde ikke det.
Men hun ønsket egentlig bare få en bedre fremtid for barna sine. Hun ønsket egentlig ikke å gifte seg på nytt enn heller. Hun tenkte bare på barna sine, hvordan hun kunne få forsørge dem. Men Gud begynte å jobbe med henne, og Gud begynte å vise henne noe av hans hjerte for henne også. Og hun begynte å forstå mye noe av Guds kjærlighet. Mer og mer. Og hun ba egentlig, en dag så begynte hun å be. Og hun snakket litt med Gud, og hun ba om dette her, at hvis jeg kan finne en mann som virkelig kan bry seg om barna mine, og som elsker meg, så har jeg lyst til å finne en. Hun bare ba egentlig det. Hun hadde egentlig planer om det, hun hadde ikke planlagt det egentlig. Hun hadde på en måte kanskje ikke ønsket om det. Hun var litt redd for å inngå et nytt ekteskap. For hun hadde hatt et brutt ekteskap bak seg. Så hun var redd for å inngå i noe nytt. Så det var ikke sånn automatisk at hun var desperat og fant noen, men så hun faktisk, når jeg spurte henne også, når vi hadde en date og, ja, etter en stund, og jeg spurte om hun ønsket å være kjærester og så videre, så var det ikke sånn at hun umiddelbart svarte ja heller. Men hun sa at hun måtte tenke på det og be over det. Så det er litt av vår historie, og etter hun hadde bedt disse tingene, så begynte hun å treffe meg, så begynte hun å høre om meg, og hun traff meg og så videre, og ting begynte å skje, og vi begynte å utvikle et forhold. Og jeg vet med 100% sikkerhet at det er Gud som har sendt henne min vei. Jeg husker at når jeg var, det var kanskje 20 år siden, så skrev jeg ned en liste over hva slags type jente jeg ønsker, eller hva slags type kone jeg ønsker, og så videre. Og jeg kan si at det var ganske spesifikk en del av de tingene. Jeg skal ikke gå igjennom det nå. Kanskje jeg lager en annen undervisning på det. Men hvordan finner din den rette, eller noe sånt. Nei, ja. Jeg tror faktisk ikke det finnes den rette. Jeg tror faktisk Gud forbereder mennesker for deg, og så videre. Men det finnes ikke en den rette. Men den rette er den du velger å gifte deg med. Er den rette. Det tror jeg. Men jeg tror Gud kan forberede mennesker for deg. Og jeg tror jeg vet at Gud har forberedt min kone, som heter Mokam. Gud har forberedt henne for meg. For det er så mange ting som stemmer. Så mange ting som jeg har bedt om, som når jeg skal finne en kone. Jeg har bedt om kone i mange, mange år. Og det er så mange ting som stemmer, matcher opp, faktisk. Jeg fant en liste som stemmer 100% med det jeg skrev ned. Og det er ting som jeg ikke visste før faktisk etter at jeg ble gift om henne. Som står der svart på hvitt, som jeg har skrevet ned. Så jeg bare vet at det bare er Gud som har ledet oss sammen. Og hun vet det samme også, at det er Gud som har ledet oss sammen. Vi vet at det er Gud. Når vi søkte Gud sammen og så videre, så fikk vi noe av det samme skriftstedet nå. Og vi følte virkelig Gud, at Gud hadde ledet oss sammen. Og det har ikke vært lett. Det har vært en stor pris å betale, selv for meg. Mange, det er mennesker som har snudd meg i ryggen på grunn av det valget jeg har tatt. Selv om min kone er kristen, en fantastisk kristen kone, som virkelig hører fra Gud, og som har et hjerte for å be, og så videre. Og som har betydd veldig, veldig mye for meg allerede. Så har det vært mennesker som har snudd meg ryggen, som på en måte har sluttet å kanskje gi meg penger, som sluttet å støtte oss, og så videre, støtte meg. Og på grunn av at hun har vært gift før. Selv om det har vært hor inne i bildet, selv om mannen ikke valgte å gå vekk fra å være kristen og så videre, og han sendte dem vekk. Og faktisk så snakker Paulus om det, og Jesus snakker om hor og så videre. Det er tross for de to tingene som er veldig, for så vidt ganske klart egentlig. Til tross for det så er det mennesker som har snudd meg ryggen på grunn av det valget jeg har tatt. Og det valget jeg har tatt har ikke vært lett enkelt heller, med to barn i tillegg. Og det har vært en pris å betale. Men det er en pris som har vært verdt å betale. Og jeg angrer ikke på det valget jeg har tatt. Det gjør jeg ikke. Og når jeg lærte henne mer å kjenne, eller når jeg snakket med henne, så visste jeg at hun var en person som kjempet. Jeg så at hun var en person som kjempet. Jeg så at hun hadde noe av Guds karakter i seg allerede, som hun hadde sett noe av Guds karakter allerede. Men min kone hadde oppdaget noe av Guds hjerte, Guds karakter og så videre, og hun var en som kjempet. Og det gjorde at jeg trodde på dette ekteskapet, at jeg har tro på dette ekteskapet.
Og det ikke lett, men med forskjellige kulturer, og det ganske stor forskjell fra Myanmar-kultur og norsk kultur. Og vi har hatt mange, mange utfordringer. Når det kommer til visum, når det kommer til ekteskapspapirer og så videre, så har det vært en stor, stor utfordring. Veldig vanskelig. Ikke vært lett i det hele tatt. Det har vært enklere å være single på mange måter. Men likevel har jeg aldri angret. Jeg har ikke angret et sekund siden vi ble sammen som kjærester. Så har jeg ikke angret et sekund på at jeg gifta meg med den som jeg har gifta meg med nå, min kone. Jeg har ikke angret. Men jeg måtte gå noen runder med meg selv. For jeg tok det valget, så måtte jeg gå noen runder med meg selv. Jeg måtte tenke gjennom de tingene. Hva vil andre mennesker si? Hva vil andre mennesker mene om dette, det valget jeg har tatt? Jeg visste at kanskje noen ville, men mennesker ikke var veldig glad for det. Jeg visste at mennesker, kanskje noen ville avvise meg, noen ville misforstå meg, noen ville misforstå valget jeg tok, og så videre. Og jeg visste at det var utfordringer rundt kultur, rundt språk. Jeg snakker forholdsvis greit shan, men hun snakker ikke så veldig mye engelsk. Så all kommunikasjon er på shan. Som er mitt tredje språk. og det kan være utfordrende. Det har vært utfordrende til tider, det også. Men jeg visste at det var utfordringer. Og med papir, med visum, med penger, og så videre. Og ikke minst, hva mente Gud om det? Hva mente Bibelen om dette? Og som du kanskje har skjønt, så tror jeg allerede, du må ha skjønt det allerede, jeg har allerede sagt det. Men Gud, jeg tror har tro på det hele mitt hjerte, at det er Gud som har ledet oss sammen. Og Gud har bekreftet, som sagt, det på flere måter, flere ganger. Og jeg vet at Gud er for oss, han er Gud, og Gud er for dette ekteskapet. Så, når jeg har kommet så langt, så, før jeg går litt inn på det med det som Paulus snakker om, så, la meg bare si noen forskjellige syn som en del kristne har. Forskjellige syn som en del kristne og kirkesamfunn har på dette temaet. Og du vil etter hvert skjønne litt hvor jeg står inne i dette her. Men jeg kan ta med 8 ting som en del forskjellige syn på dette her. Og det finnes ganske garantert flere syn på dette her enn de 8. Jeg er ganske sikker på det. Men jeg skal nevne disse 8 tingene som er forskjellige syn. Og disse synene er at en kristen kan ikke skille seg og gifte seg på nytt hvis vedkommende hun eller han var gift med ikke er død. Hvis han gifter seg på nytt, lever de i synd, i hor, og de vil gå fortapt. Det er kanskje det mest ekstreme synet egentlig. Og det er en del mennesker som tror det, eller som har det synet. Til og med kirkesamfunn som har det synet. Og jeg har møtt noe av det, for eksempel når jeg har vært i Myanmar, for eksempel, så har jeg møtt noe av det, og det er en utfordring. Men det er en del som har det bildet. Og min kone hadde faktisk litt det synet på det før. Ikke nå lenger, men før så hadde hun litt det synet. Så vi gikk en del runder på dette her. Og snakket ut om disse tingene. Men hun hadde begynt å se en del ting før vi traff hverandre også. Men det er en del som har det konkrete synet. Og hvis man skal leve konkret etter loven, så var det egentlig konkret etter loven egentlig. Det var kanskje det som var etter Moseloven egentlig. Hvis du konkret skal gå og følge Moseloven, så var det Moseloven egentlig. Men så lagde likevel Moses etter hvert noen unntak og så videre. Men hvis du ser liksom Moseloven konkret, så var det egentlig det som står der. At den som, du har ikke lov til å gifte deg hvis ikke vedkommende er død. Det er eneste måten du kan gifte deg på nytt, er hvis vedkommende er død. Og hvis man skal følge Moseloven 100%, så var det Moseloven. Og det er fremdeles mennesker som følger den i dag. Og nummer 2 er at en som har opplevd utroskap kan skille seg, men ikke gifte seg på nytt. At man har opplevd utroskap, men så man kan skille seg fra det vedkommende, men ikke gifte seg på nytt. Nummer 3 er at for en som har opplevd utroskap, er den uskyldige parten fri til å skille seg og gifte seg på nytt.
Så det nummer tre, at hvis en som har opplevd utroskap, en som har opplevd at noen har vært utro og så videre, så er den uskyldige parten fri til å kunne gifte seg på nytt igjen. Skille seg og gifte seg på nytt igjen. Og det var for så vidt litt det som Jesus, det var på en måte det er noe av det Jesus sier egentlig. Eller det som kanskje var unntaket i Moseloven, som Moses etter hvert egentlig ga et unntak for. Et fjerde syn er at hvis en eller begge parter var kristne da de skilte seg, så kan de ikke gifte seg på nytt. Så, men hvis hun eller han ikke var kristen da de skilte seg, så kan de gifte seg på nytt. Det vil si at hvis du for eksempel var ikke kristen før, og du har vært skilt før, men så ble du kristen, så kan du gifte deg på nytt, er det ok. Men hvis du har vært kristen, begge to var kristne, og du skilte seg, og så gifte seg på nytt, så er det ikke det lov, så er det en synd. Men hvis du var en eller begge partene, ikke var kristne før de skilte seg, så er det ok. Jeg ser ikke helt logikken inn, eller jeg finner ikke helt det i Bibelen, for å si det sånn. Men en del har det synet. Et femte syn som er litt merkelig syn som jeg har vært borti, og jeg vet ikke om det er mange som har det synet, men hvis en person har drevet hor, eller ligget med noen før de gifte seg, og de ikke fortalte det til sin partner før de gifte seg, og partneren finner det ut etter å ha gifta seg, etter å ha gift, da kan vedkommende skille seg igjen. Og jeg vet ikke om de kan gifte seg på nytt, men de kan i hvert fall velge å skille seg hvis de finner ut at vedkommende har drevet hor før de ble gift, eller har ligget med noen før de ble gift. Og jeg ser ikke helt logikken i den. Jeg ser ikke helt hvor de finner akkurat den logikken. De bruker et ord som heter dette ordet hor på gresk, og de har noen vinklinger der. Men jeg skal ikke gå så veldig dypt inn på det, for det er ikke så aktuelt. Jeg kunne gått inn og sett på det greske ordet hor og forklart en del ting rundt det, men det er ikke så viktig egentlig. Hor og utroskap går litt ut på det samme. Hor inneholder egentlig alt. Det inneholder utroskap. Det er to ord, liksom. Det er hor og det er utroskap. Utroskap er jo selvfølgelig, du er utro mot den du er gift med. Mens hor, det inneholder alt egentlig. Det inneholder også sex for ekteskap og så videre. Så sex med mange partner og så videre. Så det er så hun inneholder alt det andre. Så det er det jeg vil si om det. Så det er det femte synet. Og sjette er at hvis det er hor inne i bildet, eller at vedkommende mann eller kvinne ikke er kristen, når han vil skille seg, så er kvinnen eller mannen fri til å skille seg og gifte seg på nytt. Det vil si at hvis en kvinne er gift med en ikke-troende mann, og den ikke-troende mannen sier at han ønsker å skille seg med henne, så er han fri til å gjøre det, så kan hun gjøre det. Og det er for så vidt en veiledning som Paulus sier, blant annet. Og det syvende er at Guds hensikt med ekteskapet er at det skal vare livet ut. Og det er nok for så vidt den her som jeg for så vidt er mest tilgjengelig av, som kanskje er det synet som jeg har. At Guds hensikt med ekteskapet er at det skal vare livet ut. Men vi lever i en uperfekt verden, der ting har gått i stykker og går i stykker. Og det beste er når to partner kan forsone seg og gjenopprettes. Det er ikke alltid mulig, men fordi Gud er en god Gud, så kan han selv gjenopprette dette ved å gi en ny partner. Og Gud er mer opptatt av et godt forhold, og at du skal oppleve liv, og at du skal få et gjenopprettet liv, og et helt hjerte. Og Gud kan selv gjenopprette det som har gått i stykker, selv med en ny partner, selv med en ny en ny ektemann eller en ny hustru. Gud er mer opptatt av forhold enn lov og regler. Derfor dømmer ikke Gud deg til å leve et liv i singelhet resten av livet, selv om du kanskje skulle ha gifta deg, selv om det til og med skulle være din egen skyld. At det var din egen skyld at ekteskap ikke stykker. Guds tilgivelse strekker seg også til skilsmisse. Og skilsmisse er ikke en utilgivelig synd. Det er viktig å få med seg. Ja, skilsmisse er en gal ting. Det er en ting som ikke burde gjøre, jeg får si. Men det er også mange andre ting. Det er også å lyve.
Det også være dømmende mot andre mennesker og så videre. Det også dømme det neste, det også baksnakkelse. Også alle de andre tingene, det også galt. Men det tilgivelse og gjenopprettelse for det også. Og det tilgivelse og gjenopprettelse for skilsmisse også. Skilsmisse ikke en utilgivelig synd. Og siden vi ikke under loven, så vi fri til å gjøre hva vi vil, den åttende. Og det noen som tenker at jeg tror egentlig det få som egentlig i den åttende her, men det noen som tenker at noen som tenker at man der, at det en del som der. Og kanskje noen som har blitt opptatt så lovisk at de faller så totalt i den andre grøfta, at de tenker at siden vi ikke under loven, så vi fri til å gjøre hva vi vil. Vi fri til å gifte oss igjen, vi fri til å bare gjøre hva vi vil, eller ligge rundt og gjøre hva vi vil egentlig. Siden vi ikke under loven, så kan vi gjøre hva vi vil. Og jeg ikke tilhenger av denne. Jeg tror ikke vi har forstått nåden hvis vi tilhenger av den. Det å være under loven handler ikke om det at vi kan, det spiller ingen rolle om vi synder eller ikke. Synd er galt uansett, eller det er negativt for deg. Synd er negativt. Synd er noe som vil ødelegge livet ditt, det vil spise opp livet ditt, det vil ødelegge deg. Så det ingen som oppmuntrer til synd, egentlig. Hvis du virkelig en kristen, en kristen og selv ikke kristen, oppmuntrer den egentlig ikke til synd. Hvis de vet hva som er godt, hvis de vet hva som bringer glede, det som bringer fred, det som bringer frihet og så videre, hva som virkelig bringer frihet, det som virkelig bringer glede og så videre, hvis de virkelig, virkelig vet det, så er du for det, så ønsker du å gjøre det. Så ønsker du ikke å gjøre det som er galt, egentlig. Men det det som er problemet, at vi ser ikke alltid det. Vi ser ikke hva som er best for oss. Det er derfor Bibelen er en god bok som vi trenger å lese. For den forteller oss hva som er til det beste for oss. Og hva som vil bringe liv og glede inn i livene våre. Det er derfor det er så viktig å følge den. Så jeg oppfordrer ikke til å ikke følge Bibelen. Og gå imot Bibelen og så videre. Så jeg ser at tiden har gått litt ifra meg i dag. Og jeg tror ikke jeg blir helt ferdig med dette her. Så jeg skal ta en del til. En del til blir en tredjedel av denne her. Og da skal jeg snakke litt om dette. Gå litt inn i dette her. Hva med det som Paulus sier, og det som Jesus sier om et ekteskap? For det kan nesten virke litt som Paulus og Jesus sier noen lover, som vi må holde også. At de sier at vi ikke kan gifte oss på nytt, og så videre. Og vi skal se litt på det, det som Paulus og Jesus sier. Så følg med på denne serien, og kom tilbake igjen og lytt videre på denne serien som jeg har kalt for Kan jeg gifte meg på nytt, eller gjengift og gift og gjengift. Gud vil signe deg. I dag så ønsker jeg egentlig bare å komme med en kort oppmuntring og kanskje en oppfordring til deg som lytter til undervisningen min. Kanskje på bibelundervisning.com eller på nettbibelskolen.com. Og egentlig utfordringen går litt ut på dette her, om du ønsker å støtte denne undervisningen og denne nettbibelskolen og så videre, og bibelundervisning.com. Og jeg har egentlig fått veldig mange gode respons tilbake på at mange mennesker har fått lov til å oppleve at undervisningen har fått betydd veldig mye for veldig mange. Og jeg har fått mange gode vitnesbyrd på det, både i Norge og egentlig her ute, det her som jeg jobber faktisk i Thailand. Så og jeg har fått lov til å se at mange menneskers liv har blitt forandret og så videre. Og mitt hjerte er at mennesker skal finne ut sin verdi i Gud. Finne sin verdi i han som skapte dem. Hvem som skapte dem egentlig. Og at de skal finne ut hvor høyt Gud elsker dem og så videre. Det er virkelig det ligger meg virkelig på hjertet, at mennesker virkelig skal finne ut av det. Finne ut at Gud elsker dem, og at de er verdifulle, og at de er skapt i Guds bilde. Og at de skal bli kjent med han. Gjennom Jesus Kristus, så ønsker jeg at de skal bli kjent med han. Så det er mitt hjerte. For jeg tror virkelig at nordmenn trenger å vite hvem Gud virkelig er. For det har vært veldig mange løgner om hvem Gud er. Og det er det jeg ønsker å fortelle. Det er om hvem Gud er, og at Gud er en god Gud. Og det er det jeg ønsker virkelig å fortelle om. Så skulle du ønske å støtte meg i dette her sånn, så bruk dette kontonummeret som jeg skal si nå. Og som du ser på skjermen her sånn nå. Og det kontonummeret du kan bruke, det er dette her. Det er 97 10 27 46 7 8 7. Så det er dette kontonummeret du kan bruke.
Og hvis du er usikker på det jeg sa nå, så ta en tur, ta en titt på bibelundervisning.com også, og der finner du dette kontonummeret. Og hvis det noe som annet som du ønsker å kontakte meg med, i forbindelse med, så føl deg fri til det. Og hvis det noe konkret du ønsker å støtte meg med til, så gi meg så konkret en mail på det. Og du kan gi meg beskjed på tore@bibelundervisning.com, tore@bibelundervisning.com. Så Gud velsigne deg.